sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 16, søndag, paragraf 2676-2682. Denne dobbelte bevegelsen i bønnen til Maria kommer i Ave Maria til uttrykk på en særlig slående måte. Hill deg, Maria! Gled deg, Maria! Ave Maria begynner med engelen Gabriels hilsen. Det er Gud selv som ved engelens mellomkomst hilser Maria. Vår bønn våger å gjenta hilsen til Maria, Guds hilsen. Han som så til sin ringe tjener inne. Og vi gleder oss over den glede han fant i henne. Full av nåde, Herren er med deg. Disse to utsagnene i engelens hilsen belyser hverandre. Maria er full av nåde, fordi Herren er med henne. Den nåde hun er fylt med, er nærværet av ham som er all nådes kilde. Gled deg, Jerusalems datter. Herren din Gud er hos deg. Maria, som Herren selv kommer for å bo i, er personifiseringen av Sions datter, paktkisten, det sted hvor Herrens herlighet bor. Hun er Guds bolig blant menneskene. Åpenbaringen 21.3. Hun er full av nåde fordi hun helt tilhører ham som kommer for å bo i henne og som hun skal sette til verden. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Etter engelens hilsen gjør vi Elisabeths hilsen til vår. Elisabeth, fylt av den hellige ånd, er den første i den lange rekke av slekter som skal prise Maria salig. Og salig er hun som trodde. Maria er velsignet blant kvinner, fordi hun trodde at Herrens ord ville gå i oppfyllelse. Ved sin tro ble Abraham til velsignelse for alle slekter på jorden. Ved sin tro ble Maria de troendes mor, og takket være henne, tar alle slekter på jorden imot ham som er selve Guds velsignelse. Og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss. Sammen med Elisabeth bryter vi ut i undring. Hvem er vel jeg at min Herres mor kommer til meg? Fordi hun gir oss Jesus sin sønn, er Maria Guds mor og vår mor. Vi kan legge all vår bekymring og alle våre bønner i hennes hender. Hun ber for oss slik hun ba for seg selv. Det skjer meg som du har sagt. Ved å betro våre bønner til henne, overgir vi oss til Guds vilje sammen med henne. Skje din vilje. Be for oss syndere nå og i vår dødstime. Ved å be Maria om å gå i forbønn for oss, bekjenner vi oss som syndere, og vi vender oss til miskunns mor, til den allhellige. Vi overgir oss til henne nå, i vårt livs i dag, og vår tillit går så langt at vi allerede her og nå legger vår dødstime i hennes hender. Måtte hun være til stede da, slik hun var det da hennes sønn døde på korset, og måtte hun ta imot oss som en mor når vi kommer hjem og føre oss til sin sønn Jesus i paradiset. Vestens fromhetsliv i middelalderen utviklet rosenkransbønnen som en folkelig erstatning for tidebønnene. I øst står akatistos og paraklesis litaniene nærmere
de bysantinske kirkes offisium, mens de armenske, koptiske og syrianske tradisjoner har foretrukket folkelige hymner og sanger til ære for Guds mor. Men i Ave Maria, i Theotokiar, i Sankt Efraims eller Sankt Gregorius av Nareks hymner, dreier det seg om en bønnetradisjon som i sin grunn er den samme. Maria er den fullkomne bederske, et bilde på kirken. Når vi ber til henne, slutter vi oss sammen med henne til Faderens frelsesplan. Han som sender sin sønn for å frelse alle mennesker. Lik den elskede disippel tar vi imot Jesu mor hjemme hos oss, hun som er blitt alle levendes mor. Vi kan be sammen med henne og til henne. Det er liksom kirkens bønn bæres av Marias bønn. Den forenes med hennes i håpet. Kort sagt, bønnen er fortrinnsvis rettet til Faderen. På samme måte rettes den til Jesus, særlig ved å påkalle hans hellige navn. Jesus Kristus, Guds sønn, Herre, ha miskunn med oss syndere. Ikke kan noen si Jesus er Herre uten ved den hellige ånd. Kirken oppfordrer oss til å påkalle den hellige ånd som den kristne bønns indre læremester. Kirken ber gjerne i fellesskap med Jomfru Maria på grunn av hennes enestående samvirke med den hellige ånds gjerning, for sammen med henne å lovprise de store ting som Herren har gjort i henne, og for å betro henne våre bønner og vår lovprisning.